kan det hende at du faren min? Ja, hvis morarie var litt løs på 80-tall, så kan det tenkes, altså. Jeg vet ikke, altså. Jeg elsker furries. Jeg er galt med deg. Nice. Jeg ble exposed for å elske furries. Jeg står her i dag med... Odin. Og... Sebastian. Hvorfor er dere her i dag, Odin og Sebastian? I fjor så var jeg her også, fordi vi hadde... Jeg spurte om i år. Åja. Oh, jeg er her fordi jeg kjedde meg. Hvor mye kostet det å komme inn her i dag? Var det ikke 450? Jeg står her med... Marius Aasen. Jon Erling. Denne karakteren Jon Erling, hvorfor har du kledd deg som Jon Erling? Nei, det er meg det. Det er deg. Ja. Jeg stjerte bilen til faren min for ikke så lenge siden. Jeg hadde... Det var politi, og så var det masse folk som letet etter meg. Det er bra greier, sånn GTA liksom. Ja, real life. Nå skal du motivere alle de som ser på. Lev livet så lenge du klarer. Alt er lovlig når ikke politi er der. Nei, kutt. Vi kan ikke. Den mest populære stemmen er PinkyWilly.com. Skal vi prøve å få snakke, få et intervju med sjefen bak hele greia? Jeg står her i dag med sjefen bak selskapet PinkyWilly. What's your name? My name is Willy. Why are you here at Spill Expo today? I'm here to make some money. I only need money, nothing else, yeah. Okay. It looks like it's one of the most popular places. Why do you think that is? We are trendsetters, you know. Is this a trend you're personally attached to? This is my Willy. Vi er på Spill Expo, og vi står her med... Det gjør vi. Har du noe du har lyst til å si eller gjøre? Har du en sånn signatur-move som du kan gjøre? Tusen takk! Vi er med på Kahoot om filmer, og dere kan vinne kinoopplevelse. Det er om film etter... La oss gjøre det, Anna! Bli med! Kattekryp! Det er kattekryp! Hei! Hva gjør du her i dag, kattekryp? Jeg er her for å... Ikke rop! Jeg er her for å se på cosplayere. Hvis du kunne velge mellom å være en katt eller et kryp, hva hadde du velgt? Katt. Fordi jeg hater kryp. Når føler du størst kjærlighet mot katter? Når du klorer litt sånn. Åh, det var deilig kattekryp. Gjør det mer. Pupper eller rumpe? Det er jo flott alt sammen. Jeg er egentlig mer en sånn øyneperson, for jeg blir så sinnssykt fanget. Ok, kattekryp er løgner, folkens. Takk for at du stilte opp, kattekryp. Det er kostelig rumpe der. Jeg står her med... Mitt navn er Tobias Luther. Hva er du i dag? Jeg er en 30-talls mafia-gangster. Hvis jeg hadde levd på 30-tallet, så hadde jeg antageligvis hatt Tommy Gunn og ranet banker. Har du våpen med deg? Nei. Det er en alternativ virkelighet til det jeg snakker om. Så dette er ikke sånn det går til vanlig? Hva mener du med det? Er du alltid mafia-boss? Jeg går med disse klærne når jeg er på familieselskap og når jeg skal pynte meg. Hva er det sykeste du har gjort? Det sykeste jeg har gjort? Selv om dette ikke var planlagt, så var det en gang hvor jeg syklet uten hjelm. Sykle uten hjelm, folkens. Hva vil du si? Hva er ditt budskap til alle der ute som sykler uten hjelm? Følg instruksjonene. Jeg ønsker dere alle sammen en hjertelig fin dag. Videre. Folkens, nå skjer det. Jeg står her med... Tine Marie Riis. Marion Rogne. Hvem er dere? I dag er jeg prinsesse Zelda, hvis du tenker på karaktermester. Og jeg er Marlon fra Da og Sammenspill. Blir det mye drama hvis dere møter noen som er kledd ut som det samme som dere? Absolutt ikke. Da vil vi bli enda mer gira, for de liker det samme som deg. Jo mer, jo bedre. Gå opp og komplementere dem. Det vil jeg sagt, å gå opp og si, wow, så utrolig fin cosplay. Jeg liker også den serien, for eksempel, ikke sant? Connect med dem, og oppfør deg som folk, ikke være en creep. Det er stor forskjell på, åh, så fint kostyme, og åh, så fint kostyme. Da er jeg her med... Espen. Og... Patrick. Har dere sett noen søte jenter? Ja. Du har det som er ærlig å si, ja. Har du sett noen søte jenter? Ja, massevis. Og masse lekkere kostymer også. Hva er deres beste sjekketriks? Nå er jeg en person du vil sjekke ut, og så kan du komme bort meg og prøve å være litt rett frem. Hei. Hei, sånn. Hei. Jeg synes kostymet ditt var veldig bra. Å, tusen takk. Likte du det? Brukte du lang tid, eller?
Nei, jeg bare kastet på meg litt klær I dag morges, egentlig. Det var... Ja, veldig imponert. Ja. Tusen takk. Kjempebra. Takk. Det var veldig flott. Hvilket spill liker du å spille? Jeg liker å spille Super Mario. Det gjør jeg også. Spilt mye Super Mario. Ja. Mm. Vil du gifte deg? Ja, takk. Wow, nå vi gift, folkens. Og dette barnet vårt. Motiverende slagord, rett inn I kamera. Kom deg ned hit, og begynn å spille. Jeg står her I dag med selveste Mario og Luigi. Ja. Hvorfor kom dere hit I dag? Nei, for å se på alt livet, se på alt. For å få med seg, ja. Jeg treffer mennesker som kanskje har samme hobby som oss, og liker det samme som oss, og... Ja, og se og treffe andre som kanskje har ja, andre interesser for andre spill og sånn da. Spørsmålet hvor Yoshi? Nei, han ikke her tror jeg nå. Han har vi ikke sett. Hva gjør Yoshi? Han har ikke stukket med Yoshi. Han har ikke gjort Yoshi nå. Nei, Yoshi har det helt fint. Ja, vi snille. Yoshi har det helt fint, ja. Hva det sykeste dere har gjort? Det. Hva sa du? Det sykeste. Hva det sykeste? Det sykeste jeg har gjort, ja. Ja, det var det sykeste gjort. Ja. Ja, nei. Det sykeste, det ikke godt å si. Hva med når du hoppet på den bombaen? Ja, det kanskje sykeste å hoppe på den bomba, ja. Jeg tror det må være når vi gikk med drakten I stad og skulle ut og spise, og vi fikk så mange rare blikk og morsomme blikk, og vi lagde skikkelig god stemning, alle begynte å le, og... Ja. Det var skikkelig... Det helt sykt. Ja. Ok. Kult. Ja. En, to, tre. It's a me, Mario. Det Mario og Luigi, folkens. De kom helt fra Italia. Wow. Bro, hun sånn 8 år gammel jente. Hvorfor hun sånn mad skilled I Overwatch? Se på her! What? Se på de fingrene! Ikke sånn, altså sånn... Gameplay, ok? Folkens, jeg har funnet Cosplay Village. Unnskyld? Kan jeg snakke med deg? Ja. Yes, der var det, ja. Hvem du I dag? Vel, hvem jeg Ken Kaneki fra Tokyo Ghoul. Altså. Jeg Ken Kaneki fra Tokyo Ghoul. Og hva det på norsk? Jeg altså Ken Kaneki fra... Ja, Tokyo Ghoul. Hva det sykeste du har gjort? Sykeste jeg har gjort? Jeg tror jeg faktisk at jeg tok bilder med nesten over 30 folk allerede. Det ganske sykt. Ja. Her ser jeg at du har noen fans. Dette fansen. Hvorfor dere så store fans av Keto Mekashi fra Kashi? Vi kule folk, og vi støtter folk som ikke like kule. Hvem det som ikke like kule som dere? Hva? Du! Det bare fordi at jeg ikke har Exposed. På sånt, ok? Hva slags karakter du? Jeg meg selv. Det innenfor å gjøre narr av andre folk som bare seg selv? Ja! Du, ikke vær deg selv! Jeg skal stille deg et spørsmål. Ok. Hva synes du om gay folk? Hva det viktige spørsmål? Hva synes du om gay folk? Hva synes du om gay folk? Altså LGBTQ+. Hva synes du? Det et viktig spørsmål. Hva skal jeg svare? Valid? Ikke bra. Ja. Du liker det, du supporter det, og vi kule folk. Jeg avslutter akkurat alle homofobi. Homofili finnes I naturen, og I naturen. Mennesker de eneste dyrene som homofober. De har misforstått at de faktisk gaye, og de hater seg selv. Det veldig trist, egentlig. Så hvis du homofob, så du gay. Hva skal til for å innse det? Altså, ta litt tid. Hva det mest gaye dyret? Pengviner. Og albatross. Norge har en general-ish. Ja! Som pingvin. Så liksom, se Norge supporter pingviner, da må Norge supportere gaye folk. Hvis homofob I Norge, du messer virkelig opp. Hvis man en svane, så man får man lov til å være voldelig. Det greit å være voldelig? Ja! Hvis det homofobiske folk, og de ikke bare innsett at de mobber deg, har du lov til å være voldelig. Og pedofile voksne. Du har lov til å slå dem virkelig hardt. Ja. Motto rett I kamera. Stay gay, people, stay gay. Be proud. Slay the day away. Be yourself. Det alltid ok å slå en nazi. Tusen takk, gjengen! Veldig hyggelig å treffe dere. Hva du har kledd ut som I dag? I dag så jeg Pearl fra A Single Pale Rose. Den spesifikke episoden fra Steven Universe. Black Mage from Final Fantasy.
I'm supposed to have this on, but wearing it for a whole day has been on quite a chore. Jeg har fått sånn her kort der det står Your cosplay is awesome. Et kort som sier at cosplayet ditt tøft. Wow. Den karakteren min hovedsakelig kjent for å være litt sånn der obsessed med en annen person. Der hun på en måte klar for å gi hele livet sitt til den personen fordi hun så forelsket. Can it relate? Yeah. Please, you haven't even seen me at my worst. No, but I know some stuff about you. You didn't see me in 10th grade. No, but I wish I could. Du cosplayer aldri for noen andre sin tilfredsstillelse. Cosplay for din egen grunn, fordi det kun du du skal tilfredsstille. Tilfredsstille deg selv, folkens. Viktig. Hvorfor heter det LL35 og ikke WW35? Vi er langs linjen 35, så er adressen vår. Og LL35 er oss. Det er dere. Det er alle. Det er et hus. Doxer du nettopp NRK? Vi har doxet oss selv nok nå, så adressen er public. Er det mange som kommer på besøk? Uanmeldt? Ja, det har vært en god del kids, faktisk. Jeg får i chatten bare sånn, er utenfor. Hva gjør du da? Nei, jeg finner på en godteri, og så... Nei, nei. Hva er det kuleste du har sett? Det kuleste jeg har sett her, det må jo for eksempel være en 2 meter høy forbannet Slenderman. Jesus. Ja, det er faktisk ganske fascinerende. Oi, det der ser... Ok. Hva er det hotteste du har sett i dag? Hei. Det the Joker, det Joker. Har du en Joker impression? Skal vi se. You wanna know how I... Du kan si, kom. You wanna know how I got these scars? Det var jo nesten som å se The Joker. Takk. Et slagord på maks 4 ord. Let's make crazy great again. Veldig bra. Det var kanskje litt mer enn 5 år. Det går bra. Jeg så en som gjorde det gritty. Ja! Come on! Ta hendene opp sånne briller. Og så kan du gå litt fremover og gjøre det sånn. Og så tar du ned. Ok. 3, 2, 1. I am currently hitting the gritty for Ukraine. Wow. Tusen takk. Det er kanskje det vondeste du noen gang har vært drittet til. Jeg har ikke noe bedre selv. Jeg står her med... Aria. Hva er det du er for noe? Det er vel egentlig ikke et ordentlig dyr. Folk ser på det som en kanin, så jeg ville sagt det er det da. Er du her for å skremme små barn? Nei. Hva skal til for å bli som deg? Motivasjon og bare kreativitet. Hva er favorittretten din? Favoritt er laks. Laks? Tusen takk for at jeg fikk... Kan jeg ta deg i handen? Jeg står her med... Ja, du kan introdusere deg selv. Hvem er du? Robin Ashagen. Det er kjent som Mr. Robin HX på YouTube. En av seriene som jeg har fulgt med på din YouTube-kanal heter Ukas Vits. Har du en bra vits på lager? Det var 2 appelsider som gikk som dyrtålet med meg. Så ble det påkjørt. Og da sier den andre. Faen! Du har ødelagt vitsen nå. Jeg skjønner det, eller? Nei, jeg er ikke... Eller vet du at... Hva med ketchupen da? En gul ketchup blir påkjørt. Åja, eller... Eller altså... Det er ganske kjeldent, det er gule tomater. Eller... Ja. Da sa de døde ketchupen... Nei. Da skjedde de døde tomaten i den andre. Den fyren her? Hilarious. Det er bra, så det var dagens vits. Ja, det er vi ser, ja. Ja, bra. Har du et kjapt, motiverende, typ maks 5 ord? Gjør lekser. På bedre fremtid. Wow, han skjøyte den andre fyren, og de vant. Wow. Nei, nå vil jeg se paps eller pomdalen eller noe sånt. Hva er det sykeste du har hørt? Jeg vet ikke om kategori vil at jeg skal revile det. Den hytteturen jeg og han hadde, hvor det var litt kaldt, hvor vi måtte bruke vår egen kroppsvarme for å... Skal vi ta en Sondre paps? Bam! Ja, hvor er Sondre? Du, han er i militæret. Trenches. Han er in the army. Så dere er trygge. Vi er trygge. Du har ikke vært i militæret. Jo. Altså, de snakker om meg enda oppe i Evenes. Hvorfor snakker de om deg oppe i Evenes? Nei, altså, det er jo det jeg lurer på da. Men det har satt spor etter meg, helt klart. Jeg kommer fra ganske nærme der. Kan det hende at du er faren min? Ja, hvis Morari var litt løs på 80-tallet, så kan det tenkes, altså. Jeg vet ikke, altså. Det kommer stadig vekk drypp av avkom som tar kontakt. Så det kan tenkes.
Pappa. Endelig. Jeg beklager at jeg ikke var der I barndommen din. Men... Nei, men det går bra. Jeg skal få til en julegave. Takk. Jeg setter pris på det. Alt er tillit. Tusen takk, paps.